tak. Acryl glass or a blade of grass. This red thread led me to the biological network systems, like for example, blood circulation system, root systems, or blood venation system. But also how water is provided in modern sports cloth or protection equipment. In all these things, we are meeting capillary forces responsible for moving water against gravity. Navn Tone Krohn. Jeg komponist, artist, folkekunstner med røttene mine i Vestfold. Jeg skriver mye musikk for vokalensembler og for prosjekter som handler om Vestfolds eventyrlige kulturarv som jeg vever inn i mitt uttrykk og formidling. Denne prisen jeg veldig takknemlig for. Tusen takk. Det en stor inspirasjon. Og så håper jeg at dette starten på at fylket vil prioritere egne utøvere i enda større grad. Tusen takk. Sie an.